Hei, og velkommen til et kvarter om CO2-fangst og -lagring. Jeg heter Hildegunn Blindheim, og jeg er direktør for klima og miljø i Norsk olje og gass. I dag har vi besøk av Marius Holm, som leder miljøstiftelsen Zero. Men du kan jo få presentere deg selv litt mer. Ja, takk for at jeg fikk være med. Det gøy å diskutere dette her, det har vi jo gjort i veldig mange år. Jeg jo, som du sa, leder i Zero. Vi har kjempet for CO2-fangst og lagring siden vi ble startet for en sånn snart 20 år siden. Og det har alltid vært en viktig sak for oss, så denne samtalen ser jeg frem til. Noen blir kanskje litt overrasket over det, men vi, Norsk olje og gass og Zero, har jo samarbeidet godt sammen på nettopp dette. Vi jo ikke enige om alt og veien videre til nullutslipp, men vi har likevel et veldig godt samarbeid. Vil du si noe om hvorfor og hva vi samarbeider spesielt om? Ja, vi har egentlig alltid hatt som filosofi at vi samarbeider med de som enten sitter på løsningen eller problemet. Og noen ganger så er det bedrifter som har store utslipp og lurer på hva de skal gjøre med de. Noen ganger er det bedrifter som sitter på løsninger og lurer på hvordan de skal få verden til å ta det i bruk. Og noen ganger er det jo da som i deres tilfelle litt begge deler. Oljeindustrien sitter med store utslipp, men også teknologi og kompetanse og infrastruktur som vi kan bruke til å kutte utslipp, ikke minst i andre sektorer da, sånn som vi gjør med når vi skal få i gang CO2-fangst på en sementfabrikk, så er jo det egentlig at oljeindustrien bidrar med kompetanse til å løse problemer for andre. Og det, så sånn sett så er dere en typisk samarbeidspartner egentlig for oss, og det er sånn vi har jobbet hele tiden. Ja, vi setter jo veldig pris på det samarbeidet, fordi vi sitter jo også på litt forskjellig kunnskap og oversikt, så det er også veldig nyttig for oss som bransje. Men det jo ikke alle miljøorganisasjoner som enige at CO2-fangst og -lagring en god klimaløsning, eller i den skalaen vi mener det bør brukes. Får dere noe syn for at dere står i lag med Norsk olje og gass og samarbeider om dette? Vi får egentlig mye mer kjeft for at vi samarbeider med fornybarnæringen. Faktisk får veldig mye. Det får vi høre jevnlig, at vi har alt for tett dialog med de som vil bygge ut vindkraft, for det jo, så det faktisk, det får jeg mest kjeft for. Men det hender jeg får litt kjeft for at vi samarbeider med olje- og gassnæringen også, og det jo selvfølgelig fordi det diskusjon om hvorvidt CO2-fangst og lagring en god klimaløsning eller ikke, og så tenker jeg at ja, det kommer jo litt an på, for det jo ikke en enkel klimaløsning. Og vi har egentlig vært litt sånn teknologipessimist, selv om vi blir beskyldt for å være for teknologioptimist, så det egentlig mer sånn at vi har vært litt for pessimistisk, for vi trodde lenge at vi kom til å trenge mye CCS i kraftsektoren, at det var lite sannsynlig at fornybar energi kunne liksom stille opp mot kullkraft i de volumene og de prisene vi trengte. Men så, der tok vi jo faktisk feil, men så er det jo fortsatt mange sektorer hvor vi ikke ser noen sånn særlig andre løsninger, og hvor CCS kommer til å være en foretrukket løsning, så vidt vi kan se i hvert fall. Og derfor så tenker jeg at da er det naturlig å samarbeide med de som kan bidra til det, selv om vi eventuelt skulle få litt kjeft for det. Men det jo ikke sånn at jeg tror jo ikke at CCS kommer til å forlenge forretningsmodellen til olje og gass veldig mye. Men vi trenger olje- og gassnæringen til å gjennomføre det, både enten det CO2-fangst på altså blå hydrogen for eksempel, eller det CO2-fangst fra sement og andre industrier. Ja, for der har det jo skiftet litt. Jeg tror ikke det bare dere som tok feil hvor fort fornybar energi kunne konkurrere. Det jo mange, men der har det jo skiftet i alle bransjer, hvor mye CO2-fangst og -lagring man egentlig tror, eller veldig lite, ikke selv i kraftsektoren. Men så har vi jo mye industri som rett og slett ikke kan elektrifisere bort utslippene sine. Så det blir jo... Vi har definitivt tro på at dette må til, hvis vi skal i det hele tatt ha sjanse til å nå klimamålene og se hvilken rolle vi kan spille som bransje med den kompetansen og lagringskompetansen. Og også ikke minst den store prosjektskompetansen, det å løfte sånne store, tunge, svære industrielle prosjekter da, sammen med landbasert industri og få dette i gang. Men det jo ikke det at CO2-fangst og lagring jo ikke en unnskyldning for å forlenge oljealderen, men hvis vi kan få til det vi nå jobber mye med, det å ta ut CO2-en fra naturgass, det å kunne være med på å få etablert et stort hydrogenmarked og en hydrogenøkonomi, spesielt da i første omgang i Europa, så ser jo ikke vi at det, for gassen sin del, så vil jo den da kunne ha levetid veldig mye lenger.
än om det inte hade varit CO2-fångst och lagring möjligheter. För då så som EU går så ser vi ju att marknaderna vill ju falla i det detta är ju rörgas till Europa och vi är nödda att göra något med det innan 2050 men får vi dekarboniserat gassen så kan den vara med väldigt mycket längre så den vill ju sånt sett kunna förlänga produkter gas i form av hydrogen men det har ju inte utsläpp. Det kan och där är ju det är väldigt spännande att se vad som sker där. Jag tror att det också att man brukar hydrogen i hushållningen till uppvärmning och matlagning och sånt det tror jag inte kommer att ske i väldigt stor skala. Det kan jag ser att det är någon experimenter i den riktningen men jag min magefølelse är att det inte är det billigaste måten att avkarbonisera hus och hem att det vill gå mot en elektrifiering av hus och hem också i land med som utgångspunkt har lite dålig nät så att man klarar att lösa det på billigare måter än att lägga hydrogenrör. Men i stora industrianlägg hvor man för exempel må ha høytemperaturprosessvarme eller och inte minst reduktionsmedel hvor man ser på att bruka hydrogen som reduktionsmedel istället för kull i stålverk och sånt där är ju det är ganska stora volymer jag snackade med tyske miljö NGO:er och tänketanker som är helt som utgångspunkt är väldigt sån förnybara i mindsetet det ska vara förnybart men de säger ju att Tyskland är ju inte i stand att bli självförsynt med förnybar ström när vi ska avkarbonisera inte bara kraftsektorn men hela transportsektorn och det där gigantiska industrimaskinen sin. Så de ser för sig att Tyskland kommer att bli nödt att importera kraft eller hydrogen också i framtiden och då är frågeställningen kan vi leverera det från norsk gas eller ska vi leverera det från för exempel havvind? Det är ett spørsmål om pris och så är det spørsmål om vad som är ja, praktiskt genomförbart och jag tror att det är utgångspunkten i det långa löp så vill förnybar vinna men det är krävande att få det fort nog upp så jag tror det kan vara en ganska stor Hvis man lykkes med å avkarbonisere industri og andre sektorer med hydrogen, så vil blå hydrogen kunne være en del av mixen og kunne utgjøre en betydelig inntektsmulighet for Norge. Men jeg tror det viktig å være sånn edrulig, da, fordi det så mange sånne rapporter fra ulike institutter og analysebyråer om at nå skal vi skape 50 000 arbeidsplasser her og 100 000 arbeidsplasser der, og det tror jeg kanskje ikke realistisk. Jeg tror vi skal ha litt mer sånn Ja, det kan bli ett marked och det kan bli något Norge har många arbetsplatser och stor intjening på, men ikke, det är inte den nya oljan för det är det ingenting som är. Nej, det är det inte, men hvis det betyder att vi kan med elektrifierade plattformar producera gas och leverera naturgasen utan utsläpp, så är ju det definitivt och till ett marked som då kommer till att trenga det, hvis det ska greja nå sina klimatmål. Och så ser vi ju vi har kanske lite forskjellig Och det vill ju tiden visa, men i förhåll till hushållningar också så är i alla fall de studierna som har gjort i UK är ju att det faktiskt är rimligare att bruka hydrogen i hushållningarna för de måste uppgradera nätet, strömnätet så mycket för att greja och reducera utsläppen och bruka elektricitet till allt. Men igen, det kan vara att där också blir det en mix av lösningar. De har ju några testprojekt där och det kan gå till att det är lite olikt vilka byar det är snack om, vad som är den bästa lösningen. Och jag tror det är akkurat det snack om också. Jag tror vi trenger absolut allt av lösningar och så vill olika regioner eller byar vara nödda att finna ut vad som passar dem bäst utifrån vad de trenger. Ja. Men det är ju väldigt mycket som har skett det sista året då. Vi har ju haft ett genombrott. Vad ska du vill säga om det? Ja, det at vi har fått til beslutningen om Langskip, som det heter da, altså at vi skal bygge hele, ikke sant, her, vi gjør det helt riktig etter boka. Vi skaper infrastruktur, vi bygger infrastruktur, vi skaper liksom tilbud og etterspørsel på en gang, vi bygger en ny verdikjede fra scratch, og det sånn man må gjøre hvis man skal ha det til å skje, det nytter ikke å bare liksom dytte den ene enden, når vi skal få noe sånt å skje, så må vi dytte i alle ender samtidig, og det har Stortinget og regjeringen da endelig gjort etter Ja, hvor mange år har vi ikke holdt på med dette? Veldig mange år. Og det er jo litt, jeg så en sak nettopp om, hvor de viste støping av understell til havvind med betong. Og ikke sant? Det gir jo stor utslipp å støpe ting i betong, selv om vindmøllene også da vil være et effektivt klimatiltak. Men tenk all den liksom... Tenk de utslippene vi kan spare hvis vi sørger for at all infrastruktur vi bygger heretter skjer med utslippsfri sement fra Brevik, som vi har fanget CO2-en. Det
Veldig god start, synes jeg. Ja. Det det, og så har det jo kommet en nyhet om at Fortun har gått videre i fase 2 i dag. For å få støtte fra innovasjonsfondet til EU, så det jo i hvert fall et viktig skritt på veien, veldig viktig skritt på veien, for det her det jo, EU satser jo også mye, de har jo også dratt beina litt etter seg, litt sånn høna og egget, de går og venter, gikk og ventet på Norge at de skulle få etablert en infrastruktur, men greide jo likevel å få på plass mye av virkemiddelapparatet, slik at de fortsetter å satse på CO2-fangst og lagring. De har jo hatt mye fokus på kraftsektoren, men de ser jo at skal de greie greia med klimamål, så må de jo gjøre noe med den industrien de ønsker å beholde i EU. De ønsker jo ikke at industrien skal flytte fra EU. Det, jeg vet ikke, det jo hvor mye klimakutt tror du vi greier å få til her i Norge? Hva det som skal til med CO2-fangst og lagring videre? Det jo en ny industri som ikke kan elektrifiseres her også. EU også, så vil det jo ha, det kanskje ikke all industri EU ønsker å beholde, men det jo veldig mye av den fremoverrette industrien de vil ha, og det, da må det jo til. Ja, det spørs jo, ikke sant? Det jo, man kan si det i utgangspunktet best å bli kvitt karbonet før du putter det inn i prosessen. Sånn at det å for eksempel stålverk, at man da bruker hydrogen i stedet for kull, framfor å rense ut CO2-en etterpå, antagelig bedre, men det jo ganske mange utslipp som vanskelig å løse på den måten også. Og det som jeg håper skal skje nå som infrastrukturen kommer på plass, det at det skal bli en sånn helt annen type vurdering av CO2-fangst som mulighet i industrien. At, for hittil så har jo dette vært bare en teoretisk mulighet, ikke sant? Man kan si, ok, vi kunne fanget CO2 fra denne prosessen, vi kunne fanget 100 000 tonn eller 200 000 tonn, og det ville kostet så mye, men hvor skal vi gjøre av det? Så det blir jo egentlig ikke realitetsvurdert før det mulig å få lagret CO2-en. Så jeg tror det kommer til å dukke opp ganske mye rart, mye interessant nå som dette kommer på plass. Altså, industrien kommer til å lete etter muligheter for å fange CO2 i en helt annen skala enn før. Og så, du nevnte jo det med avfallsanlegget som har kommet et skritt videre mot finansiering, altså Fortum Varme i Oslo, og det jo det som interessant med det jo at dette jo et varmeverk som brenner søppel og eller avfall og herunder bioavfall, og hvis man har den delen av avfallet som man ikke klarer å liksom gjenvinne på en fornuftig måte, den blir jo gjerne brent til fjernvarme. Og her kan vi også egentlig få negativ utslipp da, hvis andelen biomasse er høyere enn såpass høy at det faktisk når plantene vokser tar de opp CO2 og så brenner de avfallet, men CO2en blir da ikke går da ikke i null for den blir puttet ned under bakken. Da har vi laget negativ utslipp, og det jo viktig fordi det noen sektorer hvor det vanskelig å se for seg at man oppnår null utslipp. Så det trenger vi jo også. Men det jo nettopp det å finne når da CO2-prisen eller kvoteprisen da, i den industrien ikke høy nok til å utløse det i seg selv, det tar jo faktisk litt tid. Jeg regner jo med at det blir kostnadsreduksjoner av den prøvingen og de demoanleggene som kommer både her og i Storbritannia, men det tar jo tid før det begynner å nærme seg skjæringspunktet med hva man betaler for utslippene sine. Dere har jobbet litt med forretningsmodeller for CCS, for CO2-fangst og lagring. Hvordan kan man få dette til å bli lønnsomt? Man må jo ha en del statlig støtte i starten, men hvordan kan man få dette til å gå i raskere tempo av seg selv? Ja, det handler jo om at vi kan ikke vente til kvotesystemet utløser alle de teknologiskiftene vi trenger, fordi kvotesystemet i Europa kommer prisene til å være på et nøkternt nivå så lenge det finnes kullkraftverk å legge ned. Så lenge du liksom kan dytte ut kull ved å bygge et billig fornybar eller og i kombinasjon med litt gass eventuelt, så vil ikke den utløse de dyre og krevende teknologiskiftene i industrien. Så der må vi lage andre virkemidler, fordi det må vi ikke. Vi kan ikke vente, for selv om utslippstaket blir null og det vil da tvinge seg fram, så vil det kollapse hvis vi liksom skal tenke at kvoteprisen skal gjøre, hvis Europa skal ha en kvotepris som så høy at man setter i gang disse tingene, så vil det bli politisk vanskelig, og det vil ta for lang tid. Og så det sånn, noen må utvikle løsningene verden skal bruke i 2050, de må noen ha tatt i bruk i 2030, tenker jeg, hvis det skal være realistisk at hele verden tar det i bruk i 2050. Så da har vi sett oss for å finne måter å gjøre dette på uten å bruke bare bevilgninger over statsbudsjettet, for det er det jo kamp om. Og et virkemiddel jo å skape etterspørsel etter produkter produsert med lave utslipp. Sånn som at byggeforskrifter og offentlig anskaffelse for eksempel stiller krav til CO2-avtrykk i materialene man bruker. Og det vil jo være sånn da at hvis man stiller de kravene tøft nok, så blir det vanskelig å få solgt sement
uten CO2-fangst. Det kanskje det et eksempel på et virkemiddel vi kan bruke. Tror du det mulig å gjøre I Europa? For da må det jo, det holder jo ikke at vi bare setter, en ting at man kan ha offentlige krav I offentlige anskaffelser her I Norge, men man kan, dette jo en global industri, aller høyest grad også innenfor Europa. Hvordan får man til, hvordan går man videre på det? Vil det være konsensus? Hvor langt fram det for at det skal være konsensus på noe sånt? Ja, det beste med det at du ikke trenger konsensus for å gjøre det, fordi det ikke konkurransevridende på den måten som en høy CO2-avgift for eksempel ville være I konkurranseutsatt industri. Så hvis Norge for eksempel starter med å stille krav til lavutslippsbetong eller nullutslippene, nær nullutslippsbetong I alle offentlige anskaffelser, så har vi skapt marked nok for de første anleggene. Fordi staten kjøper halvparten av, det, av all sement I Norge, fordi det staten som bygger jernbane, vei og en masse annen type infrastruktur og bygninger. Så det jo sånn at da kan jo for eksempel Sverige velge å gjøre det samme. De har også sementfabrikker som snuser på å sende CO2 til Langskip, og de har mulighet til å gjøre det samme. Så det det fine med virkemidlet. Vi trenger ikke å vente til alle blir enige. Det bare å sette I gang, og så skaper vi da et markedsmulighet for vår egen industri, framfor å gi dem konkurranseulempe. Og så tenker vi på samme måte og med andre sektorer også, at det jo ikke, det ikke alle sektorer offentlig anskaffelse spiller inn, men du har andre typer reguleringer som kan spille inn, og det sånn som på avfallssektoren, så klart at den jo gjennomregulert. Det litt sånn som landbrukspolitikk, at det mange forbud, påbud, avgifter og så videre, så det stort rom for å skape generelle altså virkemidler som gjør at bedriftene som eier anleggene finner det lønnsomt å investere. Ja, ikke sant? Men ting, det som produseres med CO2-fangst vil jo bli dyrere. Sementen I seg selv vil jo bli en god del dyrere. Men det å få det til å bli attraktivt nok, da kan du si noe om hvor mye vil for eksempel produkt, da, betong, eller hvis du skal bygge et hus med nullutslipps- eller lavutslippssement, når sementen blir 50% dyrere eller 70% dyrere med CO2-fangst, hva skjer med sluttproduktet hvis noen skal bygge noe med sement hjemme? Det viktig å se på, liksom, selv om det første produktet blir mye dyrere, så sementen, det pulveret fra Brevik, det blir kanskje dobbelt så dyrt, ikke sant? Eller noe I den duren, også, eller en halv gang dyrere I hvert fall. Men så blir liksom betongen, den flytende massen som du støper med, den blir kanskje bare noen prosent dyrere, for da har du blandet inn andre sand og vann og blandemaskin og alt, ikke sant? Alle andre kostnader. Og så, når du da kommer til at du skal bygge et hus, så utgjør den merkostnaden til slutt bare kanskje 1% eller 2. Og da det på en måte det bare en av mange kostnader vi må leve med når vi skal over på null utslipp. Så det også på en måte pålegge alle å bære den kostnaden, enten det skjer gjennom CO2-prising en gang I fremtiden, eller det skjer nå I form av at det stilles krav om å gjøre det på den måten, det må vi rett og slett leve med. Og det gjør vi jo allerede på mange sektorer, altså. Så det ikke egentlig noe veldig rart og mystisk med det. Og så har jeg jo et håp om at hvis noen stiller krav, sånn som hvis det offentlige gjør det, så vil det spre seg. For det jo mange frivillige miljøkrav der ute også, som faktisk har volym. Veldig mange store bedrifter globalt har forpliktet seg til å bruke bare fornybar energi, for eksempel. Og betaler litt ekstra for det. Og innen byggebransjen så har du sånne ganske offensive miljøstandarder, BREEAM og lignende, sånn at, og finanssektoren liker best å investere pengene I bygninger som sånn BREEAM Outstanding eller BREEAM Excellent eller lignende. Og det å sørge for at den typen krav også blir en del av de globale merkene, kan bidra til at du skaper etterspørsel, akkurat som man har fått for fornybar strøm. Men da høres det jo nesten ut som dette går av seg selv, men det vet vi jo at det vil jo ikke gjøre. Ikke sant? Det markedsvirkemidler, det å ha både offentlige innkjøpsregler eller at du får store bedrifter til å etterspørre det og si at okay, dette blir en del av vår klimastrategi og vår bit I verdikjedene. Men dere har jo også snakket om kommersielt fond, det gjør jo vi også, et eller annet CO2-fond eller et eller annet som da for de første anleggene, for det tar tid. Du skal ha bygd noen anlegg før du virkelig får ned kostnadene. Ja. Det realistisk at vi kan få til et sånt fond, tror du?
Ja, så det kommer an på modellen det. Jeg tror det altså næringslivet har generelt bedt om at CO2-avgifter Norge innfører skal gå til fond styrt av næringslivet. Jeg tror det utgangspunktet kan være en god idé, men det blir litt for store summer at jeg tror ikke det realistisk å se for seg at næringslivet skal forvalte disse fondene selv. Men jeg mener jo at når staten skal dra inn et sted mellom, ja, i størrelseorden 20 milliarder i CO2-avgift i året de neste årene, ved at man trapper opp avgiften, og så vil utslippene gå litt ned, altså det blir ikke, liksom, man kan ikke gange dagens utslipp med avgiften i 2030, for det, vi får håpe at avgiften virker, men et sted rundt 20 milliarder i året, og de pengene mener jo vi skal bidra til å smøre omstillingen. Og da det på en måte kanskje tre måter å se for seg at pengene blir brukt. Egen har foreslått å bruke det på skatteletter generelt, og det rimelig kanskje i en viss utstrekning, men jeg tror en veldig stor del av det bør brukes til å løse fordelingsproblemer, altså at man kompenserer husholdningen med lav inntekt. Men det tredje som er viktigst for å få fart, det er at man fører pengene tilbake til å drive omstilling i næringslivet. Mm. Og da snakker vi om fond, eller som kan forvaltes av Enova eller andre, på andre måter, men poenget er at vi bruker inntekten til å drive omstilling. Og det er jo ikke bare, det vil jo ikke bare bidra til at vi får ting til å skje fortere, men det skaper også større oppslutning og aksept for klimapolitikk. Folk skjønner at ok, den avgiften er der for å få meg til å oppføre meg annerledes, men den er også der for å skaffe penger til viktige klimatiltak. Det tror jeg får folk til å slutte opp om politikken. Og det har vi for øvrig også, Miljøorganisasjonen har akkurat fått laget en rapport som har sett på det, og den sier det samme. Folk aksepterer avgifter hvis de går til omstilling. Ja, ikke sant? Ja, vi er jo også veldig for et CO2-fond, som både kan bidra til mer CO2-fangst og lagring og annet, men vi mener jo fremdeles at det bør være litt mer à la det NOx-fondet som det er, et næringslivsdrevet. Ikke for alle sektorene samlet, det tror jeg er hverken fornuftig eller mulig å gjennomføre. Men at de midlene skal gå tilbake til å få utløst mer av det vi vil ha mer av, som CO2-fangst, det vil være videre satsing på havvind, flere klimatiltak for å redusere de utslippene som har fått CO2-avgiften, så er det jo bare et pluss hvis inntektene på CO2-avgiften blir lavere i 2030, hvis vi faktisk har fått med utslippene. Det får vi jo bare se på som en pluss. Men nå høres det ut som vi har alle løsningene. Det er det jo ikke. Hva ser du for deg vi må gjøre videre? Hvordan kan vi samarbeide videre på en god måte? Ja, jeg tror vi må... Vi trenger å finne løsninger som både omstiller oljeindustrien sånn at vi har arbeidsplasser og inntekter i, om 10 og 20 år. Og så trenger vi å samarbeide om infrastruktur og ting som skal til for at vi liksom bygger lavutslippsløsningen. Så det er både det grønne skiftet er jo både utslippsreduksjon og nye arbeidsplasser. Og jeg tror jo at det er ganske mye vi bør samarbeide om fortsatt der. Det gjelder havvindutbygging, ikke minst, som jeg tenker at definitivt kommer til å være en næring olje- og gassbedriftene skal lykkes i. Og så er det jo CCS og blå hydrogen som jeg håper vi skal få til, og så er det selvfølgelig den evige diskusjonen om utslippskutt på plattformene, da, hvor oljeindustrien nå etter at vi har kranglet om det i 20 år, så vil oljeindustrien selv ha utslippskutt, og det er veldig bra. Det synes jeg er glad. Ja, vi satte veldig ambisiøse mål i fjor, altså. Vi er jo sånn sett en av de første... Vi er jo en industri som nå har satt oss sektormål. Tenk så mye billigere det hadde blitt å oppfylle de målene hvis dere hadde hørt på oss for 20 år siden og 15 år siden, og bygde det med utslippsfrie løsninger fra start. Det har vært mye billigere. Det har fått mye større utslippskutt. Men det er aldri for sent. Ja, og så er det nok ikke alle plattformer som kunne ha blitt bygd med strøm heller, og det er jo det vi jobber med nå. Og så kanskje vi etter hvert også, det vi har selskaper som ser på kompakte CO2-fangst- og lagringsanlegg. Vi kan jo ikke putte de store anleggene ute på plattformene, men det er også spennende å se på om vi kan få til kompakte anlegg, fordi der vil det også være mulighet. Får vi til det, så er det jo veldig mange flere enn plattformene som kan bruke den type kompakte anlegg. Da er det mange sånne mindre utslippskilder fra industri også, som kan enten sette det i en rekke slik at det er flere, eller vi har jo ofte mange små piper disse industriutslippene også,
Så det vil jo være en teknologisk spredningsverdi i seg selv, hvis vi får til det. Og det tror jeg er nøkkelen for at vi skal lykkes med CCS egentlig generelt, er at vi klarer å serieprodusere modulære anlegg som vi får ned prisen. For det er klart når alt skal bygges skreddersydd fra scratch, så blir det alltid dyrt. Ja. Ja. Nei, men tusen takk for samtalen. Og så tror jeg det er mye vi er enige om nå, både fordi vi, ikke sant, CO2-fokus og lagring har vi jo jobbet sammen med i mange, mange år. Elektrifisering er vi jo veldig enige om. Utslippskutt kommer til å komme i vår bransje også, så vi får jobbe så godt vi kan sammen videre også. Så får vi, jeg tror nok det er noen ting vi ikke kommer til å være helt enige om også. Jeg tror jo vi har kommet til et punkt hvor det ikke er så veldig formålstjenende å lete etter mer olje, men det får vi, den debatten får vi ta en annen dag. Det er nok bransjen du er enig i, men den diskusjonen kan vi ta en annen dag. Takk skal du ha, Marius. Takk for at jeg fikk være med.